Fyrra brev Petrus, kapitel 8, fra vers 8 til 25. Lov til Gud som hever givet okkom stora og vissa vøvn evige frelse. Aminning i kraft vøvnarene at liva i høyla løyka, og som teg i endefødt vi året Guds, at visa brauer kærløyka som ikkje øyte. Peter, apostel Jesu Krist, til utlendingarna i sundsprøying og i Pontus, Galatia, Kappadokia, Asia og Betynia. Utvalgt etter firevitan Guds fægers, og i halkan andans, til luttne og avsletting vi blå Jesu Krist. Nøye og frier fattel til kon markfalt i lot. Lova vår være god og fæger Herre okkara Jesu Krist, som etter stør og miskonsyne hever endefødt okkon, til livande vøvn vi opprørsten Jesu Krist fra hinnom deg. Til øforgångelian, øvdolkajan og øvfølgende arv som tikkun gømtro i himmelen. Tikkun som vi kraft Guds og varvøyt vidtrykv til frelse, som etter røyer være åpenbæra av sørste tøy. Og i henne gledes tid, tid som nå stutta tøy, ta så skal være hava sorg og i allsins røntun. Fyri at rønta tryggftikkara, som mengan dyrabærare enn et forgångslige godl, og tever til rønt vi elte, kan finnes til rås, dård og høyer, og i oppenbering Jesu Krist. Han elskar tid, til at tid har ikke se han, og til at tid nå ikke sutja, men tryggva, gledes tid ui honom vi avsigeligere og dørmettere glede, og noa male for tryggftikkara, frelse salana. Hesa frelse var det profeter granskav og rannsakav, tar som profeterar av nøyene og tid skulle få. Tar granskav og kvør etla kosse tøyen vær, og i ante Kristusar, som uthøymon vær, vurste jo. Tar han framan undan vittnei løyingar Kristusar og dørtene attana. Og tøymon vær åpenbære, at det var ikkje sær sjølvun, men okkon tar tant og viheson, som nu tikkun boa, vi tøymon og hava kunngjørt tikkun evangeliet og i høylig antanon som sender vær av himle. Heson som ønklar troa etter skoa innøy. Gyret høy lentar sinnestikkara, veri edru, og seti høylt og fullt vevntikkara til nøyina som tikkun vøytest og i oppenbering Jesu Krist. Som lojenbød skulle det ikkje skikka dikkun anse avur, ta det levdu etter listenon, ta det visst du ikkje betre. Nei, etter hinnan høyleia som kalla i tikkun, skulle òsne tid være høyle og i ötlun etbore tikkara, til skriva tid skulle være høyle, til i høylaver. Ta tid akkalla han som fægir, og i dømer utan at gjøre mannamon, etter verstryk førsåns, så liv i øtta utlegdar tøy tikkara. Tid vita jo at det var ikkje vi tøy som forgångelig silvori eller gudle, tid var leiskjept, fra dåra etbore tikkara som arva vår vær fra fedrun. Nei, ta var vi dyra blåe Kristusar, som luita leison og dolka om lamp. Hansara som kjentur vær framan undan, Aren heimren var grundavur. Men var oppenbera vår vi enda tøyana, fyrir tikkara skuld som vi honom tryggva og god, og i røst han oppfra innom deg og gav honom dård, så at tryggv tikkara òsne vøvn til god. Etter at det var røntsa svaler tikkara, og luttne fyrir sannløyganon til brauer kærløyga, som ikkje best øyte, heve brennande kærløyga kvør til annan, av røynon hjärsta. Tid som endefødt ikkje av forgångslion saie, men av forgångslion, vi åre gods, som liver og værer. Tøy alt kjøtt som græs, og öll dårtes som blåma græsens. Græset følnar, og blåma tess fettler av. Men årherrans verur i atlar avr. Og hetta året som tikkun kunngjørst vi evangelion. Fyrra brev Petrus, kapitel 8.